Jeg har lenge holdt på å restaurere Audien min, og i dag er det faktisk bare noen små detaljer som gjenstår. Og begynner det lignende på noe, vet du. Under kledet der, bilen ferdig dakka, nå mangler det litt grann inni, og litt felger, men det inni, det blir ordnet i dag. Og vi er nemlig på sånne som kan det. Hallo? Nei, men der er jenta, vet du. Takk for sist. Jeg skjønte dere at dere hadde en plan om å kunne hjelpe meg med litt sånn små detaljer inni bilen. Ja, med listene. Ja? Ja, og så med solkrem. Og det går an å gjøre med folie, altså? Ja, ja. Skjønner du? Det finnes ekspertiser overalt, vet du. Bilen er litt lav nå, så jeg trenger litt hjelp av en av dere til å hjelpe meg å ta den av, så skal jeg dirigere oss av. Og så er det en... Sånn. Hva er liksom planen nå? Planen er å velge et folie etter. På det inni? Men det er jo masse forskjellige folier å velge mellom. Det finnes veldig mye forskjellige grønnfarger. Ja. Alt fra vanlig blank til matt og mattkrom. Det er tøft. Er veldig spesiell farge. Er det den samme som lakken? Fargen er så å si lik. Jeg synes at den fargen egentlig matcher best til den bilen. Men hva skjer nå inne her nå? Nå vi må demontere interiørlister, vaske dem, og så legge folie på. Så da er tanken at du skal ta folie hvor? Ja, på alle de tre detaljene. Ja. Så vi må demontere dem først. Ja. Nå de er låst, så vi må vaske dem, og så bare legge folie på. Så nå går jeg inn i sånn her... Så veldig viktig er å... Vaske, det tar det. Er det sånn lime skal du sitte? Folie kan låsne etterpå hvis... Ja, nå vi kan prøve å legge på. Og jeg kan se at du gjør noe! Tøft! Det er liksom ikke bare å sette på et klistremerke heller. Nei, det tar litt tid. Men hva er det som skjer når du varmer det? Folien strekes når du varmer den, ja. Og da holder den formen, da? Ja. Få se liksom cirka, da. Vet du at døra blir helt annerledes? Jeg kjenner at det. Jeg ser det på deg, skjønner du, at du blir litt sånn ivrig. Det var akkurat sånn jeg tenkte. Tenk på det. Den detaljen der, altså, gjør så mye. Ja, ja. Små detaljer alltid gjør mye. Men det var den som er passekomplisert. Det er mye mer styr, skjønner jeg. Jeg gleder meg fryktelig til å se når det er ferdig. Ja, ja.